eventyret venter på deg. Vi drar gjennom skog og hei. Over blånende fjell, hvor en dag står på hell. Kristaller blinker og ler. Hører du hva haren tenker? Og ser du Rudolf så rød på mesen? Han er her mellom sne. Her er Snehvit og syv små dverger og en prins. La-di-da, da-di-da, da-di-da. Her er nisser og troll i berget. Det blå. Bamsevraker titter hvem fra sitt hi. Var det Mikkel Rev som lusket forbi vår ski, så fornøyd å bli? Elve små mus spiser kaker og brus i et hønsehus. Bolla, pinnsvin og nøtt. Cha-cha-cha, chica-chica-boom-chick. Fullmånen har fått gullkrone på. Ser du julestjernens miner til deg? Vil du være med, så heng på med meg. Med sølvbjelleklang vi flyr over blånende fjell i et skinnende eventyr. Hallo? Er det noen her? Nei. Å? Nei, nei. Da så. Nei, det var visst ingen der. Her var det visst noen allikevel her. Nei, en liten nisse. Så snål. Så gøy. Han har mistet skjegget sitt. Ja, ja. Men hva er du for en liten skøyer da, som kommer her og skremmer vettet av oss? Nei, du bør ikke være redd. Jeg er onkel Per, og jeg er veldig snill. Er du? Ja, nesten dumsnill. Åja. Men hvor i verden kommer du fra da, og hva heter du? Snakka nok. Tikka-takka-tok. Snikka-takka-nok.
plottipper. Men hva heter det ukjente landet som alle kjenner? Og hvordan er du kommet inn hit da? Jeg kom ned gjennom pipa. Og landet heter Nisseland, og pappaen til min pappa, han hadde vasket skjegget sitt og hengt det ut på trappa. Jeg kunne ikke dy meg, jeg måtte dra det på. Og vipp, så var jeg her hvor jeg er nå. Og hvorfor er du så redd for å være her? Jo, altså, pappaen til pappaen min, det er altså julenissen. Julenissen! Er selveste julenissen bestefar din? Ja, og han kan jo ikke reise rundt til alle barna på julaften uten skjegg. Det vil så gjerne hilse på noen ordentlig rare mennesker. Og skjegget har en tryllekraft som fører meg dit jeg ønsker. Men jeg får ikke lov av mamma å dra. Og bære ved. Og så masse ved. Og så masse ved. Samle masse ved. Så er man nok fort meg hjem det forteste jeg kan. Hjem til Nisseland. Forteste jeg kan. Hjem til Nisseland. Forteste jeg kan. Hei. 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 Mona. Nå, Plottiputt. Må ikke du forte deg hjem, da? Har du ikke noe lyst, kanskje? Eller kanskje er det trylleskjegget som ikke virker? Jo, jeg tror da det. Men mamma er nok veldig sinna. Åh, jaså. Er det slik, fatt? Hør her, Plottiputt. Nå har du sett hvordan vi har det. Kanskje vi kunne få bli med deg til Nisseland? Så kunne vi få se hvordan du har det. Ja, så kunne jeg snakke litt pent med nissemor, ja, og forklare at du er veldig lei deg. Og så får julenissen skjegget sitt, og så hjelper vi deg å bære ved. Å ja! Og så masse ved. Pass masse ved. Samle masse ved. Vel, vel, småtroll. På med votter og luer og sokker og skjerf. For nå bærer det av sted til Nisseland. Og så sier vi som i eventyret. Vil du være med, så heng på! Snøkrystaller blinker og ler. Hører du hva haren tenker? Og ser du Rudolf så rød på nesen? Han er her mellom snetunge
Ja, der er Nisseland, og der bor jeg. Akkurat som et julekort. Kanskje det bare er et julekort? Ja, kanskje du bare drømmer? Nei, men da er det jammen en gøy alderøm. Med kjip, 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 og med kjapp, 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 vi synger og vi sjanger. Med syng, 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 og med sånn, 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 vi synger og vi sjanger. For vi er alle nissen som gjør så godt vi kan. Og vi liker oss aller godt hos din nisseland. Og så godt vi kan, gjør vi alle navn. Neste nisseland. Med stikk, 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 og med snakk, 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 vi skreller og vi skuller. Med tikke, tikke, tikk, og med takke, takke, takk, vi kreller og vi tuller. Ja, vi er alle nissen som gjør så godt vi kan. Og vi liker oss aller godt hos din nisseland. Og så godt vi kan, gjør vi alle navn. Neste nisseland. Og så skal vi sende i det besteste vi kan. Kjip og nisseland. Og så godt vi kan, gjør vi alle navn. Thank you.
en gang ei lita jente i eventyrlandet sted. Ja, du husker vel lille Tornerose som ble forhekset av den onde fe. Og hengen vokste kjempehøy. Men vår prins løp og hentet saksen og ryddet opp på 1, 2, 3. Klippe, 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 klippe. Nå må du klippe, klipp, klipp. Si takk og si ja, og bli med oss og klipp. Nei, vi har ikke tid, for vi må finne skjegget. Vi har ikke tid, for vi må finne skjegget. Vi har ikke tid, for vi må finne skjegget. Her lukter det godt. Jeg liker så godt å bake, og elte og vri og kna. Ja, vi kan bake både kakemann og make, og en pepperkakegris, hurra. Ja, bake, det er kjempegøy. Men det viktigste er å smake, så deigen kan bli riktig bra. Smake, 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 sm
Snurre meg, det var rart, se på den merkelappen her. Det står til julenissen, det var rart. Hold opp og tull, det er klart at du har blingsatt på merkelappen der. Det står fra julenissen, det er klart. Snikk, snakk og tull, snurre meg, hopp og heia. Du må være passe korka i nøtta dersom at hvis du ikke ser at på denne merkelappen står det til julenissen. Fra julenissen, til. Hold opp og tull. Det står fra. Det står til. Nei, det står fra. Det står til. Det står fra. Det står til. Det er klart at det står fra julenissen. Nei, så snurrer man det gjør. Her står det til julenissen. Og dersom at du ikke tror det, så kan du jo bare se selv. Jeg tror Sviret spredt med deg rett for en gang skyld. Det er til julenissen. Kan det tull? Snurre meg, hoppe hei, ser du, det var jo det jeg sa. Det står til julenissen, det var rart. Hold opp og tull, det er klinkende meg klart nok med denne pakka, ja. Den skal til julenissen, det er klart. Tenk om det er noe fort, noe som hatter. Julenissen må i fikende vært for pakka sin på timen. Kanskje er det en bolle rømmegrøn som må leveres før det blir kaldt. En gang til! Snurre meg!
meg, var det ikke bare oss? Ja. Og så en pakke til julenissen. En pakke til meg? Det var meget mystisk. Det skulle vel ikke være. Hæ? Jo, det er. Hva da? Skjegget mitt. Hokus pokus, skjegget mitt. Ja. Jeg har fått trylleskjegget mitt tilbake. Ja. Å, jeg er så hoppende spredt glad. Ja, ja, ja. Snurre meg. Kom så. Nei. Neimen, hva i all verden skal dette bety da? Hjelpe blåpuglene kan hjelpe deg å være med. Nei. Ja, og jeg tror vi har en liten presang til nissemor også. Nei. Åh, kjære lille, gode, snille, platte putten min! Den min! Den min! Nei, kan ikke du? Det er flere, det er to ting jeg gjorde. Jeg fikk den! Nei, jeg fikk den altså! Ja, og sånn var det altså allting hendte. Men det er en ting, kjære julenisse, som jeg ikke riktig forstår. Nå? Hvem er den mystiske nissen med solbrillene? Ja, og hvorfor stjal han skjegget først og sendte det til julenissen etterpå? Jo. Det er egentlig en statshemmelighet. Jaså. Men hvis dere lover ikke å si noe, så skal jeg fortelle dere det. Jo, ser dere. Den mystiske nissen. Ja. Nå? Denne mystiske nissen. Han er nattbrillene. Ja, nettopp. Han er Nisselands hemmelige sikkerhetspoliti. Glupe gløgg, hemmelig agent nummer 00 niks. Og hans meget hemmelige oppdrag var å finne skjegget og sende det tilbake til meg, uten å røpe hvem han var, og hvorfor skjegget er så viktig. Det er bare det at her i Nisseland er det ingen andre enn ham som går med solbriller, så de kjenner ham igjen alle sammen. På grunn av solbrillene! Hør meg! Nei, men hvordan kunne du finne på dette da, flottiputten min? Jo, du skjønner det. Jeg har så lyst til å hilse på noen ordentlig rare mennesker. Og skjegget har en trellig kraft som før meg vidt jeg ønsket. Jeg kunne ikke dy meg, jeg måtte dra det på. Og vipp, så var han der. Jeg skulle være her, nys og vært så snart. Gjorde masse skrik og skrål. Han snikker, snikker, snakker nok. Og tikker, tikker, takker, takk. Men han ikke mykker bokken på, ta tryller skjegget på. For han skulle jo bære ved, om grunnen ser så fælt i det. Og så til vi blir med, jeg skulle gå is og sne. Og vi får så si det fortest det vi kan. Just
Ja, kjære venner. Nå skal dere ha så mange slags takk. Fordi dere brakte hit hokus pokus skjegget mitt og putti plutti pott i god behold. Og nå skal dere følge med meg, så skal jeg sørge for at dere kommer vel hjem til julekvelden. Å ja! Klappeland, i Klappeland, i Klappeland. Og alle de som klapper kan det høre hjemme i Klappeland. Hei, hå, vi i Klappeland. Og de som klapper kan er hjemme i Klappeland. Kom, så går vi rundt om den enhet av buss til en lørdagsmorgen. Hei, hå, nå det jul igjen. Nå kommer nissen frem i plass ful igjen. Hei, hå, vi med og syng din venn. For her er Per og Paul og julemenn. Og nissen og alle spillemenn. Og hei, nå god jul! God takk for oss! Vil du være med, så heng på!